God president. Den økonomiske politikken skal bidra til sysselsetting, vekst og nyskaping. Og fall i oljeprisen gjør jo at økonomi- og næringsstrukturen må omstilles. Gode og forutsigbare rammebetingelser for næringslivet må sikres skal vi kunne skape trygge og ikke minst bærekraftige arbeidsplasser. Derfor så fører denne regjeringen en skattepolitikk som bidrar til verdiskapning og ikke til utflytting av arbeidsplasser. Omstilling må også skje i offentlig sektor. Offentlig sektor må bli mer effektiv og smartere. Norge skal bygge landet på kunnskap og kompetanse. Og jeg vil understreke betydningen av hvordan forskning og spesielt utdanning kan bidra til omstilling og nye arbeidsplasser. Helse og omsorg står for en stor andel av både kommunens og statens budsjetter. Det investeres årlig store summer i nye bygg, teknologi og ny kompetanse for å møte pasientenes behov. Men vi har fortsatt mye å hente på å ta i bruk når det gjelder ny teknologi, og ikke minst å samordne den bedre. For å utvikle og ta i ny bruk kunnskap og forskningsresultater må vi satse mer på utdanning innen teknologi. Og det er derfor svært gledelig at det i revidert statsbudsjett ble enighet mellom Høyre, Fremskrittspartiet, KrF og Venstre om å opprette flere studieplasser, særlig øremerket til Vestlandet, men også 200 nye studieplasser til IKT og helsefag som skal brukes og anvendes i hele Norge. Forsøk med helseteknologi i utvalgte kommuner har vist at når pasienter med kroniske lidelser tar i bruk teknologi i hjemmet til egenmålinger, pasienter som har for eksempel KOLS, altså kroniske lungesykdommer, og bruker det i samhandling med sykepleier og lege, så reduseres antall sykehusinnleggelser og antall liggedøgn i sykehus. Det er bra for pasientene, for det gjør at vi kan bruke offentlige midler på andre gode formål, for eksempel forebygging av sykdom. Og det er helt nødvendig med nye verktøy for å nå målene for en bedre helse og en mer og moderne helse- og omsorgstjeneste. Det trengs derfor utdanning på alle nivå innen IKT og helse. Så dette er en flott satsing. IKT, e-helse og velferdsteknologi utvikles i raskt tempo. Det er på en måte et grønt skifte innen helsesektoren vi står overfor. Her ligger muligheter for entreprenører for å skape ny næring. Men da må næringen ha gode rammebetingelser, og det må være attraktivt å skape nye arbeidsplasser i Norge.